Oi, det er en alligator her også. Det var ikke det gammel en gang jeg bad med deg, men... Ja, nå kommer vi til opprør da. Ønsker jeg varmt hjertelig velkommen tilbake til en ny episode med Stormen, Bil og Bensin. Det er som alltid utrolig hyggelig å ha det her. Car Wash-oppdateringen, altså bilvask-oppdateringen, har endelig kommet. Og jeg gleder meg utrolig masse til å vise om det her til dere. Dette er noe helt nytt, helt nytt for meg også. Så vi tar bare å kjøre på. Vi tar bare å hoppe inn game. Lik video med eneste gang. Hvis ikke, så får du 10 år med ulykke. Så lik video med eneste gang. Kommenter hva du ønsker å se videre på kanalen. Og abonner på kanalen hvis du heller allerede ikke er ferdig. Så her har vi selvfølgelig Stormen, Bil og Bensin her. Altid like nydelig som det alltid har vært. Og som du ser her, oi dæven, hvem er det som har invitert til barnebursdag her? Hva i svarteste? Hva som skjer her egentlig? Og så har vi denne forbannet steiket. Og så svarteste, jeg skal ta med denne søppelposen her. Nå skal jeg bettre meg, springe loddrett rett bort dem som er på. Og ta tydelig bort det her. Bettre meg, jobbe ikke heller, vet du. Så må drittungen denne sier fra her. Hva er det egentlig dere driver på med? Forbannet potet, Amelie, Ricardo her, og enda med søppel her. Da så begynner svartest å ta bak arbeidsskolen. Forbannet George og skuffene sitter bare der og røyker og drikker forbannet idioter. Dette med å stoppe den søppelposen her langt. Den sola aldri skinner her. Nei, vet du hva? Dette går ikke. Dette går ikke i det å skje på her da. Det gjør faktisk sinnssykt mange folk her. Vi får bare komme oss inn her nå, og så får vi ta Amelie. Vi får ta også... Start allerede med å handle the register, Ricardo, skal ta også fuel cars, og min kjære George skal ta også repair cars, og that's basically it, da kjører vi på med det. Så da gjenstår for meg egentlig å ta også rydde opp litt her, se på hvordan det har gått, toalettet ser ganske greit, tett opp i venstre hjørne her nå. Her så er det en god del hele dagen, så vi må ta også fjern. Det dere har kommet her for i dag er jo selvfølgelig å se på den nye Car Wash-oppdateringen, og den har vi her, Car Wash, som skjer, den har blitt utdelagt. Vi skal ta også Restore den her nå. Vi har nærmere snøve 4000 kroner her nå, eller dollar. Så vi får bare gå her, og så får vi ta og ta den Car Washen her nå, og Restore. Og let's freaking go, sier jeg bare. Car Wash, level up, Car Wash level 1, achievement unlocked, restore the Car Wash, nydelig. Og der har vi den her. Se på det da! Hæ? Se på det her! Er det her nydelig? Er det her fantastisk? Det er fabelaktig altså! Det er så nydelig! Er jeg så deilig? Er jeg så primitivt? Elsker jeg! Og kom igjen da, du må jo ta turen da! Han syke satan, kom igjen da! Ta den turen inn her nå. Der da, første bil her, første kunde på våres Car Wash her. Dette her er faktisk spektakulært, folkens. Dette her er faktisk spektakulært. Så kjæringa her, vet du, skal få dette bilet vasket. Nydelig, skal få en shine opp. Vet du, det skal jeg hjelpe med. Jeg skal selvfølgelig ta hjelpe med det. Ja, slapp av da! Hva? Ok, den er det. Wash the car, hint used to water pistol, LMBD. Den er grei, så vi er sånn. Og den er vi sånn. Hey, kjekke herra! Dette er jo akkurat samme som... Ja. Hva mener low pressure? Clean. Change cap. Something's wrong with water pressure. Close the car wash. Men lukken er jo akkurat åpnet. Hva mener du? Nå blir dere jo misfornøyd. Nei, til å dra meg baklengs i fullkassa. Hva svarteste? Find the sewer entrance in the junkyard. Ja vel. Så vi skal tydeligvis til noe... Ok. Hva i alle dager er det for noe egentlig? Her er det jo stengt opp ut. Jaha. Hva i svarte er det for noe? Interact. What? Ei, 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 runde, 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 runde. Hva er herre for noe? Herre er jo helt ut da. Skal vi venstre? Skal vi til høyre? Jeg tenker høyre ettersom at det der brukes mye også. Ok. Vi tar og bruker litt på den. Jeg vet ikke hva det vil si eller, men bare gjør det eller. Stengt dør. Ting som ikke fungerer. Alright. Her har denne svart å dø. Selvfølgelig har denne svart her. Fuck sko. Ja, det skal bedre meg visende. Skal vi se. Eller kanskje vi kan få dem her, ja. Der da. Vi kan jo få dem opp hit. Nydelig. Sånn. Og så bare bevege seg videre. Hvor er det egentlig vi skal ha den her da? Jeg har jo faktisk ingen verden sånn på hvor vi skal heller. Her tror jeg vi skal ha Dennis Rules. Ok. Door locked, find a way to et eller annet bla bla bla. Ok, spennende he. Veldig, veldig spennende. Den røde tråden beveger seg hitover he. Den røde tråden beveger seg hitover. Inn hit.
Og døra her vil sikkert også låse datene, eller som jeg gjør sånn. Nydelig. Og så er det vel ikke noe annet spenninger jeg kan finne her. Mest sannsynlig ikke. Jeg må bare prøve å komme meg tilbake. Der da. Nydelig. Hei, da har vi kommet oss inn i en annen plass som jeg ikke visste hva er helt tatt. Kult. Kloaken. This smells horrible. Oi, det er en alligator her også. Det var ikke det akkurat meningen jeg bad med deg, men... Ja, nå kommer vi til opp her da. Der kommer vi opp. Ja, det er bedre for å drive med parkour her, og da hadde jeg ikke sett meg. Plutselig har jeg bad med alligator på å begynne med parkour her også. Dette er jo selvsagt en labyrint. Jeg vet ikke hvor jeg er. Jeg tror jeg er på andre siden av jordkloden, eller? Nå er min 300 ganger barf. Ja, jeg skjønner jo det. Ok, hei! Kom tilbake! Feed Gustav, pick up trash and throw at det. Jeg må seriøst... Må jeg for deg? Vær så god! Se om du biter meg. Ååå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 
vær så god. Har vi flere som er mat her? Nei, vi har bare en. Den er det. Jeg skulle ikke si herregud så spennende, men jeg synes det er spennende. Jeg synes det er bare... Jeg synes det er artig helt, da. Car was sure. Nå er den her på, vet du. Så da, det som jeg må gjøre nå, det er vel egentlig at sånn den er på grønn. Den skal sikkert ikke være på grønn. Jeg vet ikke hva den der skal ha på. Interact. Nei, jeg tar søren, da. Jeg må ha fiksa det, eller hva enn. Men det her ga jo ingen informasjon. Det her var jo mer spennende, egentlig, på kødd med den relegaten her. Her kan kanskje ikke gå ut, tror du, kommer vi. There we go. Ja, det er sikkert fiksa. I don't really know, he. I don't freaking know. Så kan vi gå opp igjen. Der da. Ja, det var her. Kult. Spennende, da fant vi i hvert fall den. Så nå vet jeg i alle fall, eller jeg vet jo ikke, men nå håper jeg i alle fall at ting går mye bedre. Etter jeg har vært og fighta med en jævla alligator og svømt med alligatorer i kloaken. Nå tar jeg sikkert bæsj, tisse og promp og alt forfellige greier. Det er sånn jeg liker, du. Det er akkurat sånn jeg liker. Perfekt. Skal jeg ta og så regner det bilen her. Det blir så nydelig som det har aldri vært før her. Let's freaking go her. Let's freaking go. Ok, jeg skjønte det. Press to close. Og da vet du, da kjører vi på. Jeg vet ikke på hva det her er, om det her er såpe eller om det er vann, men det her fungerer til noe sagt seriøst dritbra. There we go. Så pass deg, frøken. Nei, vi spiller litt vann på deg også. Ja, det går bra da, vi spiller litt vann på deg også. Det går sikkert helt fint, det. Der, ja. Har skjedd noe med nydelige bil enn det her, eller? Har skjedd noe med nydelige bil enn det her? Nei, det har ikke, jeg. Biler kommer til å skinne. Borti her så har vi noen. Oi, da går du det. Kult. Da går det for deg, nå er det kjempefin, kjempenydelig, perfekt, akkurat som jeg liker det. Nå er det bedre med å komme en partybuss her også, nå er det bedre med å komme... Ok, du skal bli en party, ikke det? Det var da voldsomt, jeg. Det var da voldsomt. Kan jeg klage over noe, he? Meaning bugs? Ja, sorry da. Hva så skjer egentlig? Det er jo fullstendig galskap her nå. Det er jo fullstendig galskap her. Hva så skjer? Så da har vi i alle fall tatt oss og gjort det, nå kjenner jeg faktisk enda en bil her nå. Så det som jeg tenker vi kan faktisk ta oss og gjøre, er å oppgradere den her for å se på hvordan det her blir. Vi har jo nå 6000 kroner, så jeg er veldig interessert å se på hva som skjer når vi tar oss level opp den her. Så vi gjør det. Vi får være sikkert noe mer trykk eller sånn, I don't really know. Nå er den level 2. Og så kan vi sikkert oppgradere den til level 3, da trenger vi 2005, og det har vi. Hey, let's go! Får vi 3 sykker. Og det er noe veldig fint. Det er noe veldig greit da. Har vi sikkert en level 4 også, eller? Det har vi, men det er 8000, så det er mye mer. Ja, da trenger vi mye mer. Men skal vi se her nå, hva er det vi har egentlig på decorations her nå? Vi har jo egentlig other her nå. Må vel være et ram på noe car wash, måtte jeg. Parking spots har vi her. Har vi utsida, har vi ikke en car wash. Vi har ingenting her, spesielle greier her nå. Skal vi se om vi i alle fall har noe på decoration på outdoor. Kanskje jeg kan kusse finne av at vi har noen car wash greier her. Der har vi RC tracks. Der har vi tepi. Det var ikke det vi skulle ha. Billboard. Og ingenting annet, ingenting spennende. Jeg kan være at det er det her, men I don't really know hvor det er her. I don't really know hvor det er. Men vi kan ta oss og prøve ut da. Det skjedde jo som det har skjedd noe av det spennende her i alle fall, men vi får ta oss og prøve. Kjøre på, skal vi se hvor er vi skitt igjen. Oi, det var jo overalt det. Ok, da kjører vi på her. Da kjører vi på. Tar hele driten her. Bare gå med den.
Den er jo veldig fin her da, sånn at det liksom bare gjør for akkurat det her. There we go. Nei, vet du. Nå blir den pen her. Nå blir den veldig pen. Jeg vet ikke hva som er oppgradering heller. Jeg har sikkert at... nei, jeg vet hva sør da. Har ingen mensans på hva oppgradering er. Det er godt at det er mer trykk, mer vann, at det blir mindre ødelagt. Gudene vet. Gudene vet. Det er ikke noen nye caps her heller liksom, så det er liksom... Veldig usikkert. Sånn! 150 kroner. Det var ikke ille. Det var en god pris. Det var en veldig, veldig god pris å få. På fuelen her nå. Så må vi ta oss og kjøpe med noen biler som trenger litt bensin. Og det var egentlig mer eller mindre det basic litt. Det var litt så mye mer enn denne kloa-sorteringen egentlig. Veldig enkelt, veldig greit. Skjøtt egentlig ingen bensin på hva det svarteste var om du skulle det kloaken der. Men det vet jeg helt for hva jeg må gjøre for å faktisk fikse det. There we go. Garasjen står litt rann her. Får du trenger her litt rann i cash-registret. Hvor skjer at du skal bare ha to varer, så det er jo ganske easy-peasy. Incredible. Ja, det, altså det, du, det er ikke rakk jeg forskning på scan 2 varer, altså. Altså, tru meg. Så da begynner det å gå mot natt. Jeg bare sakte meg sikker på at jeg tar og så... rengjør dere en nydelig og fantastiske bensinstasjon her. Vi har ikke mye produkter av det, har vi med den her. Nei, ikke med dem. Nei. Nei, ingen produkter. Hva med her da? Har vi med dem? Dem har vi masse av. Det er veldig fint, det. Donuts har vi masse av, så det er fantastisk. Vi har noen solbiler. Nei, ikke noen toys, ingenting. Ikke noen alkohol, ikke noen tobakk. Tobakk har vi noen av. Kult. Litt rennig av noe i alle fall. Så da får i alle fall mine kjære ansatte jobbe litt rennig og kose seg med det. Jeg trenger om å fylle på meg litt rennig med bensin, men det var veldig, veldig dyrt at the moment. Jeg har også en mail som jeg tar til å sjekke. Litt rennig gjør, så jeg får ta oss og kose meg utrolig masse her nå på hvor jeg er. Så that's basically it. Jeg vil si tusen takk til dette for å stå på videoen her. Hvis du likte den, så gjerne legge en stor tommel opp videoen. Kommenter under i kommentarfeltet om du ønsker å se mer. Og abonner på kanalen min hvis du allerede ikke har gjort det. Så får du ha en fantastisk fin av videre. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt.